Henning Granstad her, programleder for Ten Kings Poker Invitational. Her står jeg med Henrik Elvestad, og han har hatt en god start i dag. Jeg har hatt en ordentlig start, jeg er med fortsatt, så det er en god start det for meg. Hvor mye chips har du nå? Jeg har vel 18 000, tror jeg. Det er jo kjempebra, average er 12 000, så du er veldig god til å spille poker i England. Tydelig at jeg må gjøre dette mer. Ja. Er det gøy å spille mot disse gamle Liverpool-legendene og møte dem? Ja, nå det ikke så mange Liverpool-legender akkurat på mitt bord, men det en Man U, jeg vet ikke om han legende, men hva heter han da? Lee Martin eller noe? Han tok akkurat en ganske solid pot fra nå, så det ingenting deiligere enn det. Jeg ser det på deg at det du veldig fornøyd med. Jeg elsker også å slå United-spillere i potter, og dem det en del av som spiller i poker faktisk. Hva planen videre nå? Nei, jeg må jo bare prøve å på en måte henge med. Ja, det bare å være og spille for meg en bonus det, så det ikke noe... Men nå ligger jeg brukbart an, så da må vi vel si finalebordet må jeg måle. Det alltid et mål. Bindingsstrukturen der veldig god i den turneringen her. Du trenger ikke noe, du skal ikke stresse nå liksom. Nå kan du ta det med ro utover, for du har veldig bra med chips. Kan jeg, du mener det? Ja, du jo fortsatt med, så jeg vet ikke om jeg skal stole på det. Jeg 10 000 og jeg godt fornøyd liksom. Og average jeg 12 000, så det ser veldig bra ut for deg. Ja. Nei, men da jeg lytter til deg. Da sier vi takk til Henrik Elvestad. Lykke til. Takk.